Den gangen her blir det en liten variant på fredagsunderholdninga. Det har vært en del snakk om norsk humor og mobbing og sparke nedover. Så tenkte du et lite dypdykk eller en liten sånn reise i norsk revyhistorie? Det skal ta det flere etapper, så det ikke blir så langt. Så vi begynner med Einar Rose. Han var født i 1898 da, døde var det 1976, hvis jeg husker helt rett. Og kampegutt, født på Kampen i Oslo. Farfaren hans var vel skillingsvise dikter. Han begynte jo, han jobbet jo med mye forskjellig. Han var sjokoladegutt på Kongsambad og på Bygdenes, og han jobbet som selger. Foreldrene var ikke så ivrige på at han skulle inn i revyverdenen da. Og prøver seg i mange forskjellige yrker, men i 1925, da får han sin debut på Majol Teater. På revyen Regnbuen var det vel, men året etter, med en overgang til Chat Noir. Det ble en sentral del av livet hans da. Og da får han en stor hit med den sangen her, for bare ta bittelitt grann av hver snutt, eller så blir det for langt. Det lille fløyta gitt å drikke bære vann, men blanda med viske kan det nød gå an. Men sånn som den vasker okser med, og kjerringer vasker bukser med, negge om jeg drikker det. Og vannestig, og vannestig. Den kommer senere, landskampen. Så i 19. januar ble det grunnlagt av boken Lasson, det vet vel alle sammen, Caroline Lasson. Sammen med Wilhelm Dybwad, som ble hennes mann i 1916. Januar ble grunnlagt i 1912. Det var først en litterær kabaret. Der var det med folk som Herman Wildenvey, Olaf Bull og Arnulf Øverland. 1916 tar Victor Bernhøve over, og da blir det mer en revy da. Men Wilhelm Dybwad var egentlig advokat og tidligere gift med en av våre aller fremste karakterskuespillerinne, Johanne Dybwad. Det kan jeg komme litt tilbake til. Kjem fra Dybwad bokhandlerslekta. Søstera til Caroline, eller boken da, som var da Oda Lasson, eller Oda Krog. Veldig dyktig maler. Kommer litt i bakgrunn med hennes malerkunst i forhold til Christian Krog, mann og hans jæger og alt det der. Tredje søster, Alexandra, ble gift med Fritz Taula, en av våre største malere. Og enda en søster, Sofie Sofie, hun ble gift med Holger Drachmann, da, en av de største dikterne i Danmark, som før var boken sin store kjærlighet. Da. Faren var regjeringsadvokat Christian Lasson, fetter til, ja, det, i hvert fall var det en veldig sånn musikalsk familie, alt det her. Han var flink å spille, og en bror, og han har blitt skamfært av en kjevekirurg, P. Lasson. Han var også et stort talent. Ja, tilbake til revy. I 27 får den sånn, nok en kjempehit da, i revyen, både pikerevyen og sang, tror jeg. Da kan jeg være med på refrenget, for en tid hadde gikk over fra hest og kjære til bil. Som vannmann har jeg satt så mange drabel i rekord. Nå var gampen blitt så gammel at jeg nesten gikk av sjøven. Jeg selgte den til kommunen og fikk kjøpt en gammel Ford. Forleden dag så skulle jeg ut og prøve den. Kjære var litt gammeldags og kalvbeint i stil, men ellers må jeg si at det var bare fine bil. Vi tok en liten knert ut før vi skulle dra i vei. Kan alle sammen være med siden helg da? Svigermor og Nevensen og kjæringa og jeg. Det var mye som handlet om bilturer her, så Karl Johan og jeg, det var egentlig beskrivelser av fortellinger etter å havne ut på landet, så er landsmann med, og så er politiet med, og her i forleden sier jeg til Karl Johan, vi må ut og lufte vårses litt grann, der står Cadillac'en til han indre bø, nå tar vi oss en løstur ut til Østensjø. Så går det jo alt gærlig, og de blir jo politiet av dem, og de, så startet de med frokosten med laddevin og paraffin, og så de kom inn med alt, han kaller jo han, og han takket den sa spenseren, det lukter jo som svin, men jeg har aldri lukta godt, og Karl har aldri lukta godt, men at vi det må gjøre har vi nå forstått. Og så var det jo klassesamfunn på en tid her, harde 30-årene, 20-årene var enda hardere, 35 og fremover begynner det å bli fremgang. Kriseforliket, Johan Nygaardsvold tar over, da snur det da, men på mange måter så var det å jevne ut i klasseforskjellene, det var populært i revyet da. Og da sparket de oppover.
Flossatt og stokk og briller, du går ei i byen og diller, mens jeg vandrer rundt i filler, med sterken trekvart på snei. Du tror at du er en pokkerte kar, pyjamas med brede striper du har. Men når jeg meg en tur på båtsfengslet tar, striper for oss og jeg. Da kan alle være med på refrenget igjen, kanskje. Da. Der sku jeg, ser du, ser du, litt så bra som deg, ser du, ser du. Jeg har sku breiere striper enn deg. Der sku jeg, ser du, ser du, litt så flott som deg, ser du, ser du. Det er ikke noen forskjell på deg og på meg. Da skal jeg ta andre del av Rose neste gang, litt mer om Jean Noir, og så skal vi innom litt forskjellige revyer. Det tar det rett og slett i 5-6 minutters polka, så ikke blir kjedelig da. Så. God helg, nå blir det snart Oslo-ture.